Ja, Marius. Og jeg her med tittern dere ser bak meg. Jeg kan love dere en ting. Dette kommer til å bli alt annet enn kjedelig. Da hopper jeg ut av senga, og jeg rygger bakover, og jeg skriker, hva faen er det du gjør? Han var helt borte vekk. Husk på at dette her var en veldig nær venn av meg. Og jeg får ikke kontakt. Han går rett bort, og han setter kniven inn her. Og her vet jeg på samme måte som dere at jeg har et hjerte. Og den følelsen av å se noe så svært forsvinne inn i brystkassa på deg, den er helt ekstrem. For da begynner kroppen din å fortelle deg at nå skal du dø. Og da begynner du å jobbe en del prosesser og sanser. Helt på. Tiden gikk fort. En trist historie. Tenkende historie. For alle er sånn, men allikevel så går alle ut derfra med god tanke i hodet. Og ser at man kan løfte seg fra å være helt nede til å være helt på toppen. Så tusen takk, Marius. Veldig bra for deg. Trening var for meg en rutine, og rutine er verktøy nummer to. For med skikkelig rutiner skal du få et ganske skakkjørt liv på beina, altså. Jeg synes også han hadde veldig mange gode budskap i foredraget sitt som jeg tar med meg videre. Så anbefaler den. Ja. Ja, nå har jeg en. Nå blir den perfekt, rett og slett. Da er jeg akkurat ferdig med dagens foredrag. Jeg er fortsatt full av endorfiner. Takk til Vålerenga som booket meg og lot meg slippe til. Vil du ha et foredrag med meg? Ja, men da sier du bare ifra. Spør, ring, mail.